Jeg heter Boje Brogland, og jeg profesjonell bruddspiller. Det å vinne, det var vanligvis bare alltid vår der. Prøvde å bli best i et eller annet, just å gi alt for å vinne. Det er bare jeg bare hatt den. Ligger genen. Bridge er et fantastisk spill. To og to som er sammen. Så nord-syd, som du sier, og øst-vest spiller alltid på lag. Spilledelen, det minner veldig mye om amerikaner. Det gjelder å ta flest mulig stikk. Men det som er spesielt med bridge, det er at du på forhånd har avtalt et språk, et system, sånn at du og makkeren din skal forstå mest mulig hva som skjer. Du skal kunne si hvilken kort er det du sitter med. Så da har man gjort avtale, ok, hvilken farge begynner jeg å melde, og så når jeg begynner, så skal makkeren min svare, og så går det frem og tilbake, så prøver du å finne ut at nøyaktig hvor høyt du kan melde, akkurat det skal du klare. Altså bridge, altså du skal bygge en bru over til makker. Vi møttes ved bridgebordet. Jeg tror at bridgen er så stor del av livet vårt, og et språk som vi snakker veldig mye. Så jeg tror at det hadde ikke fungert å være sammen med en ikke-spiller. Det hadde det ikke. I begynnelsen så kranglet vi hele tiden. Men vi er etter hvert blitt noen av de som klarer å spille godt sammen. Så vi har gjort det veldig bra internasjonalt. Har et EM-gull sammen. Jeg synes det er en drøm å spille med han. Han er jo en av verdens beste spillere. Det er ikke alltid like enkelt. Så jeg har sånn cirka, ja, vel 100 reisedøgn i år med bridge. Og når jeg er hjemme, så jobber jeg mye med bridge-magasinet mitt, med bridge-spalten i Dagbladet. Så det er ikke så veldig mye tid, hverken til hobby eller familie. Spill bedre imot på den der i lenge etter å spille navnet, det var ikke bra. Nei. Det er valg som det spilles. Ja. Altså, det er ikke noe pengepremie i bridge. Men i det store og det hele så er bridgen basert sånn på at det er rike personer som da leier inn profesjonelle bridgespillere på sitt lag. Altså en sponsor. Beautiful. Well, it was, I pretty much knew that if you had... For disse forskjellene her, så sammen med fotball, det er en egen klubb, så spiller de på laget selv. De fleste proffer foretrekker å spille med sin egen makker, for der har man så mange gode avtaler som gjør at man kan spille bedre. Men skal du leve av dette her, så må du også regne med at du kan bli leid inn av en sponsor, selv om okay, du får kanskje litt dårlige resultater sammen med sponsoren din. Men det er den måten du kan drive som bridgeproff. Ja. Anders er med! Jeg ser jo mye av det samme i Anders som jeg på en måte kjenner meg selv. Ja, han gir seg ikke, sant? Han har litt av det samme som jeg føler jeg hadde selv i den alderen der. Og han er jo sånn drømmen om å bli fotballproff og bridgeproff. Det er liksom de to som han er øverst på plakaten. Vi får se. Han hadde rullet kroppen, han hadde rullet kroppen. Før siste kampen så ser det ut som vi leder med nesten ingenting. Så det, vi må ikke tabe siste kampen, jeg får tabe med så... Blir det sølv, begynner med, så blir det gutt. Da var det bytt til siste halvrunde. Nei, altså, jeg liker å prøve å gi ting som jeg tror at kun jeg gir. Så jeg misler selv som altså, kunstner, det blir kanskje litt feil å si, men jeg spiller ikke bridge for å prøve å kopiere andre. Så jeg har et valg mellom noe som er veldig spesielt og noe som er helt normalt, så går jeg heller for det spesielle. Så andre kan si, oi, hvordan klarer du å gjøre det? Gratulerer! Jeg kunne sagt to utsmørselig ventemiddel, og så kunne du sagt to spar. Disse fem korsparer. Nei, det kunne ikke. Nei. Jeg
Bridge for meg er fortsatt bare et fantastisk spill. Det er det som gjør at jeg på en måte har samme gløden og samme given som jeg egentlig hadde når jeg begynte med spillet 8 år gammel. Så er det det aller artigste som gjør når jeg reiser ut og spiller mot verdenseliten. Så jeg kan ikke tenke på noe gøyere enn det faktisk.